stående hvis du kan. Jeg vil bare vi skal prise Jesus litt sammen. Hvis du kan, og hvis du orker. Du som ikke er vant til å tilbe lenge, du skal tilbe lenge i evigheten. Så bare be Herren om å styrke knærne dine og styrke leggene dine. Og begynn på helsestudio. Halleluja. Vi skal bare invitere enda sterkere med hele oss i fellesskap, i enhetsånd. Så skal vi bare invitere nå, sånn som vi har nå synget for deg som ikke kan engelsk, så sang vi Kom Hellige Ånd, og fall over oss på nytt. Og det er noe med det at vi ønsker at han skal falle over oss på nytt og på nytt og på nytt og på nytt. Så vi skal henvende oss til han nå. Og som dere kanskje har fått med dere, så er det ikke noe mal på når Den Hellige Ånd skal møte dere. For vi startet møtet før møtet, og da kom Den Hellige Ånd, og da, ja, han har møtt mennesker allerede. Du trenger ikke å vente til slutten av møtet. Vi har liksom en mal på at du må vente til slutten av møtet når jeg har fått fyret deg opp, men du vet, det er ikke jeg som skal fyre deg opp, det er Den Hellige Ånd som skal gjøre det. Amen. Så han kan komme og møte deg her og nå. Rett og slett, her og nå. Jeg trenger ikke å preke engang. Jeg prater jo hele tiden likevel. Men Helligånd kan få lov til å overta møtet totalt. Så nå henvender du deg personlig til Den Hellige Ånd i Jesu Kristi navn og ber han om å fylle deg her og nå i Jesu navn. Kom i Jesu navn, kom med ditt nærvær. Fyll opp hver eneste en her. Å Herre, bare fortsett å dynke de som ligger på gulvet her. Jesu navn, fortsett å dynke dem Herre. Jesus. Takk Jesus, mer Herre, mer av din herlighet. Mer av din herlighet, Jesus. Åh, det er bare deg det handler om, Jesus. Kom med ditt nærvær. Sterkere, dypere, mer kraftigere, Herre. Vi trenger det, Jesus. Fyll på, Jesu navn. Halleluja. Be med dine ord. Jesu navn. Jesus, jeg har brøsjet og kjent. Takk, Jesus. Det som du mener det, fra dypet. Jesu navn. Mer, Jesus. Halleluja. Yes. Mer. Det er ikke masse suggesjon, det er Jesus. Halleluja. Det er han møtene handler om. Jesus, mer, ikke gi deg. Jesus, Jesus. Helligånd, bare forbered grunn. Helligånd, forbered på et mektig møte. Et ettermøte der du er sjef. Skjønne. Jesus. Hellig. Å, du er hellig, Jesus. Å, rabakkere, skjønne. Jesus. Halleluja, Jesus. Halleluja, far, vi tilber deg. Velkommen Jesus. Lys på Kristus for oss. Kienia marani eta ki iuriosi ku kuenia siku ienia siku kierie rienia kuenia marani esta ku nanata ki ierie siku orioshi ku marani esta ki ienia siku kueria marani. Enanataki, siki,
Irie shiku. Bare vær frimodig, du som har tilgjengen. Bare kast deg ut i Jesu navn. Querena nataki, ioreosiki, imarani, sicuria, imarani, sicuria, nanataki, orienia siki, erienia siki, nanataki, ienia marani, sucuria, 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 nanataki, ioreosiki. Jeg ser jeg har kommet til dette stedet med min herlighet, sier Herren. Jeg har kommet fordi jeg ønsker å møte deg personlig. Ikke bare alle de andre. Jeg har kommet fordi du har kalt på mitt navn, og nå er jeg her med all min kraft og all min tyngde. Og jeg banker på ditt hjerte. Jeg banker på ditt hjerte. Og du kjenner det, og du vet at det er meg. Og jeg ber deg, slipp meg inn. Slipp meg inn så jeg kan gjøre det jeg trenger å gjøre i ditt liv. For du har forsøkt i egen kraft. Du har forsøkt å tro. Du har forsøkt å vandre. Du har forsøkt å leve kristenlivet, men det er ikke du som skal leve det, for det er jeg som skal leve det gjennom deg, sier Herren. Det er jeg som skal bevege meg gjennom deg. Jeg ønsker å bruke dine hender, jeg ønsker å bruke din munn, jeg ønsker å bruke dine føtter, jeg ønsker å bruke alt. Alt du har ønsker jeg at du skal bare gi ned for mine føtter, og så skal jeg reise deg opp, og jeg skal bruke deg, sier Herren. Sikkenia nanakaki. Oriesi curia, amarani estaki nanataki, enia na enia nanataki, oriosiku, kuenia, kuenia siki, amarani estakuria. Jeg ser deg. Du tror at jeg har gått deg forbi, og du tenker, hvor er du, Herre, hvor er du? Men jeg ser deg, og jeg ser din sak. Jeg lengter etter å få røre ved deg. Jeg lengter inderlig etter å få røre ved deg. Kom til nådestolen. Kom, ikke på grunn av krav og bud, men kom fordi jeg elsker deg. Jeg ga mitt liv for deg. Jeg ga mitt blod for deg. Jeg døde for deg. Jeg døde for at du skulle være fri. Du trenger ikke å komme med bøyd hode. Du trenger ikke å komme som en tigger. For jeg har kjøpt deg fri. Jeg har kjøpt deg fri. Og jeg ber deg, kom til nådestolen. Kom inn for min trone. Med åpent hjerte. Et åpent hjerte. Og et hjerte som er uttømt for meg, sier Herren. For når du har uttømt ditt hjerte, så kan jeg fylle det med det jeg har, sier Herren. La meg få lov til å møte deg ansikt til ansikt, for jeg har kommet til dette sted i kveld, for jeg skal møte deg personlig, sier Herren. Amen. Halleluja. Takk, Jesus. Amen. Den hellige ånd er midt iblant oss, og han taler. Han er talsmann. Han er så godt når han snakker med oss. Takk, Jesus. Der, ja. Å, skal vi se. Ja, Jesus, du kan få lov å sitte. Jeg tok en runde på det her på fredag, men hvis ikke du var på fredag, så skal jeg bare ta det igjen. Hvis du tenker at jeg er veldig frimodig og tar meg til rette, så har du helt rett. Jeg kjenner meg hjemme. Jeg føler at jeg har fått lov til å ha et mandat. Jeg får lov til å være her og utøse hjertet mitt.
Det handler om tillit, det handler om, man kan ikke bare komme og gjøre sånn, men det er så godt å vite at jeg får lov til å bare komme og øse ut. Og at de som står her som ledere, de sier, vær så god, bare kom, Solfrid. Og det er jeg så takknemlig for at jeg får lov til. Og jeg personlig, i forhold til min tjeneste som evangelist, jeg forholder meg til det lokale lederskapet til enhver tid. Fordi at det er dere som skal være her når jeg har reist. Og dere skal ta hånd om det som blir gjort i etterkant. Så, men hvis du synes at jeg er veldig frimodig, så handler det om det at det er han som bor i meg. Han er veldig frimodig. Og jeg begynner å se at jo mer frimodig jeg er, jo mer begynner han å bevege seg. Jo mer jeg tør å gå på det som han sier, jo mer jeg ser at dere rundt meg gjør det, jo mer ser jeg at han bare beveger seg enda kraftigere midt iblant oss. Og det er, vi har hatt noen runder, vi har hatt litt runder før i dag, og det som er at, jeg kommer til teksten til slutt, kanskje. Halleluja, Jesus, jeg har bare lyst til å legge meg ned ved siden av disse folket her, og bare nyte Guds nærvær. Takk, Jesus. Det er noe med dette her med at vi har disse her møtene hvor Guds kraft er så voldsom og det er så mye som skjer. Men det er meningen at vi skal kunne leve et sånt liv også i hverdagen. Altså, man kan jo ikke ligge, om folk har gjort noen ting, men så ligger sånn, men altså, du skjønner tanken. Det er meningen at du skal kunne leve et liv i kraft. Ikke bare når det kommer en eller annen som på en måte kommer og sier liksom, fire, eller ild, eller et eller annet sånt. Det er meningen at du skal kunne leve det her livet i alle settinger. Og det er sånn som i menigheten som jeg står i, da. Vi er jo en herlig gjeng. Vi er en flergenerasjonsmenighet, og det er jo, de står jo bak meg, og de dekker meg med bønn når jeg reiser. Men kan du si at der også er det sånn at det er ikke så alltid så enkelt for folk å på en måte leve i det overnaturlige. Alle ønsker det. Og det er en herlig gjeng. Du kan på en måte se på den gjengen. Ja, det er så herlig. Det er liksom, det er barn, det er unge, det er noe arbeid, det er noe på mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Det er en sånn, altså hvis du skulle skrive i avisa, så hadde det vært liksom glansbildet på en menighet. Og det er fint det. Og det er det. Men det er noe med dette her med at de lurer på, når da, for jeg får lov å slippe løs, og jeg får lov å gjøre akkurat hva jeg vil. Og det er jo helt utrolig. Men jeg får lov å gjøre hva jeg vil i den menigheten nå, og jeg får lov å slippe løs den hellige ånden. Og så kommer de, og så er de sultne. Og så spør alle, hvordan skal man bevare det? Det var herlig møte, Solfrid, men hvordan skal vi bevare det? Det var så herlig forrige gang du var her, og så gleder vi oss til neste gang du kommer. Men det er jo meningen at vi skal bevare det. Og det er sånn som, det som er så viktig da, det er det at når du har blitt berørt av Jesus, så må du gi det videre. Det er en hemmelighet at det må gis videre. Det er så utrolig viktig at du i det øyeblikket du reiser deg, når Gud har berørt deg, at du vender deg om og velsigner noen. Om du ikke har noen i nærheten, så begynn å be for noen. Få det videre. Fordi at når han da har fylt deg, og du tømmer ut, så kan han bare fortsette å fylle på. Og jo mer du tømmer ut, jo mer er det han fyller på. Så vi må praktisere det som han gir oss. Og så som her før i dag, så, liksom før noen av dere kom da, så var det det at da var vi flere som la hendene på her. Det var flere. Og kan du si at du kan ikke si at det liksom, ja, det var Id som la hendene på, og da ble det så fantastisk. Eller liksom, det var Ellen som gjorde det, eller Tormod, eller en eller annen. Og det var rett og slett bare det at det er fellesskapet med at vi bare gir videre det vi har fått. Og det var fantastisk. For på formiddagene, så var det jo så vi hadde et sterkt møte, og vi kjente Guds nærvære. Og så var det mulighet for å være her til forbønn og sånt noe etterpå. Og jeg kjente jo det, hvordan Gud hadde ladet opp skikkelig. Og vet du, det som er at
når jeg kjenner det at han, for jeg tømmer jo ut alt jeg har, ikke sant? Så han bøtter jo på alt han kan. Så er det ikke så kjenner jo jeg at jeg blir jo ladet og stå sånn. Så er det ikke så har jeg liksom noe som jeg har fått da. Det er jo ikke mitt, men det er noe. Så vet du, når dere da, altså dere som var her da, gikk ut og drakk kaffe, så de sultne sjelene som var igjen, de fikk jo hele bøtta. De fikk jo alt. De fikk jo absolutt alt. Ja. Så vi hadde jo en tøtte her som ligger, altså det er sånn, ja, det er Sara Valene, hun pleier, og dette, dette her var noe helt annet, skal jeg bare fortelle. Hun fikk virkelig møte Jesus på en så sterk og kraftig måte. Og så, jeg vet ikke hvor lenge hun lå her, vi måtte bære henne nesten ut her, for det er det hun lå lenge, under Guds kraft. Men det er fantastisk det. Det er fantastisk at du ligger under Guds kraft. Men det som da skjedde var at i neste møte, så kommer Sara Malene. Så legger jeg hendene på den ene. Og så legger jeg hendene på den andre. Og så legger jeg hendene på den tredje. Og så merker folk Guds nærvær. For hun har fått noen ting som hun bare gir det videre, gir det videre, gir det videre, gir det videre. Og dermed så hun gitt det videre. Og da ender det med at hun ligger der igjen. Fordi... For Jesus fyller på. Han fyller på. Jo mer du gir ut, jo mer fyller han på. Og da spør jeg, hvor mye vil du ha? Men vi sitter da passiv i møtene og venter på Gud, se på meg. Jeg, ser du meg? Ja. Ja, men hvis du opplever at nei, det var ganske tørt her, sånn, så legg handa på naboen. Du er kalt til å gjøre det. Ja, men jeg kan ikke be. Ja, det er jo samme det. Legg noe handa di på dem. Da. Be inni deg, da. Det gjør vel ingenting. Velsign den som sitter ved siden av deg. Skal du vente på at jeg skal komme? Ja, det er det noen av dere som har erfart. Det tar tid. For jeg ber så lenge for den personen som jeg ber for, til den hellige han sier, nå er det greit at jeg går videre. Jeg står med deg til Jesus har gitt deg det som jeg mener at han skal gi. Og når jeg kjenner at nå er det greit, da går jeg videre. Så hvis du har tenkt å vente på meg, da er det tar tid. Men det er så mange mennesker her som har fått så mye av Gud. Du har fått så mye av Gud. Du skal være med og legge hendene på de du har rundt deg. Her er det trygt. Dette kan du øve. Så mye du vil. Så mye du vil. Sant? Jeg fant noe i dag som sikkert du har sett før da. Men det gjør ikke noe. Jesus. I salme 61 så fant jeg en setning. Det er noen som... Jeg bare snubler i sånne setninger, jeg skjønner, som jeg bare plutselig så... Jeg kommer liksom ikke videre. Takk, Jesus. Salme 61. Jeg elsker salmene. Og jeg elsker alle mosebøkene, og jeg elsker krønikerne, og jeg elsker Joshua, og jeg elsker Rutt, og jeg elsker alle bøkene i Nytestamentet, og jeg er, det er bare... Ja, skal vi se, har du kommet inn? Ja. Ja, det er bra. I vers 3, på siste del av verset, så står det noe som jeg måtte understreke, altså. For David, han ber om noe veldig spesielt. Før meg opp på en klippe som er for høy for meg. Har du hørt? For en merkelig bønn. Før meg opp på en klippe som er for høy for meg. Det er altså umulig for han å komme seg dit selv. Den er for høy. Det er for høyt. Han strekker ikke opp. Men han ber, Herre, før meg opp. Til noe som er høyere enn meg. Som er over min fatteevne. Som er over min tanke. Som er over mitt liv og det jeg står i. Før meg høyere opp. Og jeg har jo da over
overskriften, vi skal ut på dypet, men jammen, så tror jeg jammen den hellige ånd at vil at når du er på dypet, så skal du jammen stige opp. Halleluja. Det er når du har vært en tur ned på dypet, da kan du få lov å stige. Og stige, og stige. Det var faktisk Moses som innførte det der begrepet med klippe. At klippen, det handler om Guds nerve. Det kom ikke før Moses. Og hvordan var det Moses plutselig begynte å snakke om det her med at han var klippen? Ja, hva var det Moses opplevde? Moses, han ble ført opp på fjellet. Og det var skremmende. Det var skummelt. Ingen av de andre turte å følge med. Noen fulgte med et stykke. Men ingen andre enn Moses våga å gå helt opp og inn i Guds nærvær totalt. Det var meningen etter Guds hjerte at de andre skulle få lov å være med. Men så rotet de det til, vet du, og så var de så redde. De hadde frykt i hjertet sitt. Tenkte, ja, å ja. Og den predikanten der, å han er stor, og han er oppe på høyden med Jesus. Å, fantastisk, men vi, og lille meg, og jeg kan ikke det. For jeg har så mye i livet mitt. Og hvis jeg kommer opp på der, så kommer alle til å se at jeg ikke har et perfekt liv. Mange er redde for å komme inn i Guds nærvære. For i Guds nærvære avsløres alt. I Guds nærvære så avsløres det her som vi kanskje ikke har lyst til at alle skal se. I Guds nærvære så kommer Guds ild og fortærer deg. I Guds nærvære dør du fra deg selv. Mange vil ikke dit, for de synes det koster for mye. Det passer ikke. Jeg skal ikke begynne å kaste noen fordømmelse, men jeg bare ber om at du må kjenne nøden i hjertet ditt. Mennesker dør der ute. Mennesker dør der ute mens du sitter ved foten av fjellet og tenker, jeg tør ikke. Han vil ha deg inn i nærværet. Inn i dette nærværet. Der du bare kan få lov til å kjenne at det handler ikke om deg. Det handler bare om ham. Jeg greide å skrive opp et bibelvers til. Det er ganske utrolig mellom alt jeg holder på med her. Altså. Skal vi se her. Jesaja 55. Takk, Jesus. Ja, så her sier jo da først, liksom, det her fører meg opp en klippe som er for høy for meg. For høy. Og så i Jesaja 55, ifra vers 8, så står det, for mine tanker er ikke deres tanker. Og deres veier er ikke mine veier, sier Herren. For som himmelen er høyere enn jorden, slik er mine veier høyere enn deres veier. Og mine tanker høyere enn deres tanker. Ja, liksom regnet og snøen faller ned fra himmelen og ikke vender tilbake dit, men vanner jorden og får den til å bære og gro. Så den gir såkorn til såmannen og brød til den som eter. Slik skal mitt ord være. Det som går ut av min munn. Det skal ikke vende tomt tilbake til meg. Men det skal gjøre det jeg vil. Og ha framgang med alt som jeg sender det til. Halleluja. Og man kan føre oss så høyt. At vi kommer over vårt eget tankesett. Vår egen tankemåte. Hans veier og hans tanker er så mye høyere enn oss. I hans dimensjoner så finnes alltid et ørneperspektiv, så problemer blir pittesmå. I hans perspektiv, i den høyden som han ønsker å bringe deg og meg opp til, der er alt mulig. Alle ting er mulig når du kommer innenfor ham.
som er høyest av alle. I hans nærvær. I hans nærvær. Det er der, ikke sant? Så tenk altså, tenk om han kunne føre oss opp dit, for som himmelen er høyere enn jorden, slik er mine veier høyere enn deres veier, og mine tanker høyere enn deres tanker. Om han kunne få lov til å bare sprenge alle våre begrensninger, de som verden har satt på oss, de som kanskje hverdagens bedrag og bekymringer har bare lagt over oss, at vi kjenner at vi har et sånt tungt teppe på oss, at vi kjenner at det er tungt, det er så seigt, vi vet ikke hvordan vi skal klare å gå, vi kjenner at vi sliter for å ha krefter til å nå den neste bønnen, vi kjemper med oss selv. Men så ser han, kom høyre, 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 og høyre, og høyre, og høyre. Det er mine tanker er høyere enn dine tanker. Mine veier, mine måter å gjøre det på, er høyere enn den måten du gjør det på. Kom opp høyre, enda høyre, enda høyre. Jeg blir minnet på, jeg ser om jeg finner det igjen. Kjære Jesus, hjelp meg. Jeg husker jo aldri hvor noen ting står. Takk, Jesus. Jeg skal bare se om jeg klarer å finne det. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Halleluja. Takk, Jesus. Der i åpenbaringsboken så står det så alldeles nydelig. Når man bytter bibler, så streker man ut på forskjellige plasser. Her, ja. Åpenbaringsboken, kapittel 4. Her har jeg vært før, men jeg bare kjenner jeg blir minnet på det igjen, og det er sånn i denne sammenhengen her. Her er Jesus. Kapittel 4. Og deretter så jeg og se. En dør var åpnet i himmelen. Og den første røsten som jeg hadde hørt tale til meg som en basun sa, kom opp her, og jeg vil vise deg det som skal skje etter dette. Det høres så mye, det høres så veldig sånn, på engelsk så sier det, come on higher, come up higher. Kom høyere opp, stig høyere opp, gå opp der. Kom opp her, og jeg vil vise deg det som skal skje etter dette. Straks blir jeg rykket bort i ånden, og se en trone var satt i himmelen, og det satt en på tronen. Han som satt der var å se til som jaspis, stein og sardestein, og rundt tronen var det en regnbue som en smaragd å se til. Hans tanker er høyere enn dine tanker. Hans veier er høyere enn dine veier. Guds dimensjoner er noe helt annet enn det vi tenker på her. Vers 4. Rundt omkring tronen var det 24 troner, og på tronene satte 24 eldste, kledd i hvite klær og med kroner av gull på sine hoder. Fra tronen går det ut lyn, og røster og tordendrønn, og 7 ildfakler brenner foran tronen, og det er de 7 Guds ånder. Og foran tronen er det liksom et glasshav, litt krystall. Og midt for tronen og omkring den er det 4 livsvesener fulle av øyne foran og bak. Og så beskrives det enda videre, og i kapittel 5 og vers 6 så står det så vakkert. Og jeg så og se midt mellom tronen og de 4 livsvesener og de eldste sto det et lam. Liksom det som hadde vært slaktet. Det hadde 7 horn og 7 øyne, og det er de 7 Guds ånder som er sendt ut over hele jorden. Og så hopper vi bare til vers 12, for tida sin skyld. Men der står det, de sa med høy røst, verdig er lammet som ble slaktet, til å få makt og rikdom og visdom og styrke og ære og pris og velsignelse. Halleluja. Hans tanker.
hans veier. Gud har kontroll. Han har full kontroll. Han regjerer. Han råder. Han har gitt alt sitt til oss. Han har helt andre dimensjoner. Når da David sier, «Før meg opp på en klippe som er for høy for meg», så er det «Før meg opp på deg, Jesus, du som er klippen, du som er min faste borg, du som er min faste grunn, det er deg jeg kan stå på. Før meg opp dit, der hvor du er, der hvor du råder, der hvor du troner, der hvor alt er mulig, før meg dit.» Takk, Jesus. Jesaja 52. Takk, Jesus. Jesaja 52 og vers 7. Hvor fagre er på fjellene hans føtter, som kommer med gledesbud, som forkynner fred, som bærer godt budskap, som forkynner frelse, som sier til Sion, din Gud regjerer. Hvem er han som kommer på fjellet? Ja, det er din frelse. Han kommer på fjellene. Og han kommer med gledesbud. Ikke dom. Ikke en svær pekefinger. Du fikk det ikke til i dag heller, nei. Nei, han kommer med gledesbud. Og som forkynner fred. Og som bærer godt budskap. Og som forkynner frelse. Og som sier til Sion, eller sier til oss. Han sier til deg. Din Gud regjerer. Gud har full kontroll. Gud har all kontroll. Herren regjerer. Over alle omstendigheter, over alle ting du møter, så har du en konge som sitter på tronen, og han følger deg med sitt øye. Han har sitt blikk på deg, og han sier, kom opp høyere. Kom opp hit. Kom her hvor jeg sitter, og se ifra mitt perspektiv. Se utifra det perspektivet av seier. For han har seiret. Seierherren sitter på tronen, og han sier, kom opp hit og se ting fra mitt perspektiv, min tanke, min vei. Det er sånn jeg roter mange ganger rundt i mitt eget lille liv, også. Og enkelte ting, det kan virke som det er at hele verden går under nesten, og jeg kjenner det. Men så plutselig så hender det noen ganger når jeg hører etter, for noen ganger stormer det så fælt rundt døra, sant, at man hører jo ikke. Men så plutselig når jeg, så tenker jeg, kom høyere opp, Solfrid. Se det fra mitt synspunkt. Se det med mine øyne. Se det utifra at jeg døde på korset. Jeg utslettet all din synd, all din skam, alt det tok jeg på korset. Jeg ga alt, jeg uttømte min sjel inntil døden. Se det fra mitt perspektiv, Solfrid. Jeg har gjort det ferdig. Han kom for å gjøre ende på djevelens gjerninger. På korset. Han korsfestet hele menneskeslekta med seg. Og alle konsekvensene av syndefallet. Korset, det er et eneste stort
pluss. Alt er ditt. Pluss alt er ditt. Pluss alt er ditt. Fordi han har kjøpt det til deg. Det er ikke så lett å tro det alltid. For vi føler det ikke. Og det er derfor vi kan få lov til å be sånn som David. Kan vi be helt enkelt. Og det er bare så utrolig. Altså for en enkel setning som bare slår meg helt ut. Salme 61. Før meg opp på en klippe som er for høy for meg. Da jeg begynte å vandre på den måten med Jesus, så begynte kristenlivet mitt å endre seg. For, som dere vet, så jeg deler jo av mitt eget liv. Det er, ja, man gjør seg sårbar, men det er samme. Hvis det kan hjelpe deg, så er det helt greit. Jeg personlig, altså flere av dere vet at jeg har et liv før dette. Det er et før og etter. Jeg ble ikke frelst før jeg var 30, og jeg hadde mye bagasje, og jeg skal ikke gå dit. Men jeg hadde såpass mye bagasje at jeg var ganske... jeg var ganske sånn ødelagt i måten jeg tenkte på, måten jeg reagerte på, da. Så det var en del ting som Jesus måtte rydde opp i. Jeg hadde også en god del psykiske ting, og jeg hadde en del sånn traumer. Jeg hadde diagnosen posttraumatisk stresssyndrom på grunn av ting som var blitt som jeg hadde opplevd gjennom livet, da. Men i hvert fall så jeg var ganske ødelagt. Jeg var det. Og kan du si når Gud kan ta noe så ødelagt og frelse det, det er jo fascinerende nok i det hele tatt, at han så til meg så skitten som jeg var. Og så valgte han å komme og ta bolig i meg. Enda han visste hvordan jeg kom til å rote etterpå også. Han visste jo det at jeg ikke kom til bare å være heldig og rein og fantastisk og bare si halleluja og leve et perfekt liv. Han visste det. Allikevel så valgte han å ta den der skittende handsken som het Solfrid, som var blitt tråkket på og knust og ødelagt. Så valgte han rett og slett å bare løfte meg opp og fylle meg med seg selv. Og det er et mirakel. Altså at han er villig til å ta i oss og fylle oss, det er jo altså for en ære, for en nåde. Men ikke nok med at han gjorde det. Han begynte etter hvert å si, mine veier er ikke dine veier, Solfrid. Mine tanker er ikke dine tanker. Fatt av et annet sinn. Omvend deg. Ta tanker til fange under lydigheten i Kristus. Hvert sted du setter foten på, gir jeg deg. Si ikke at du er svak. Når du går nedover, skal du si du går oppover. Og så, skritt for skritt, så begynte vi å innta en ny dimensjon som er høyere enn menneskeverk. Fordi Herren regjerer. Din Gud regjerer. Han har helbredet meg fra topp til tå. Av fysiske ting, av psykiske ting, av alt mulig rart. Han har brytet mine lenker. Jeg vet det er mulig. Jeg har sett det. Jeg har sett det i andres liv. Men jeg har erfart det personlig. Fra å være innesperret på lokka avdeling på Rio psykiatriske når jeg var 19, til å stå og forkynne hans gjerninger. Gud er god. Han er mektig. Han er allmektig. Så med frimodighet tar jeg meg den rett til å forkynne han. Med frimodighet så sier jeg ikke jeg, men han som bor i meg, han er med meg. Han har sagt, jeg skal aldri slippe deg, jeg skal aldri forlate deg. Så i det øyeblikket du går inn i et rom, for han har gitt deg samme løfte, i det øyeblikket du går inn, så har du med deg hele kongeriket, du har med deg hele himmelriket, for han har sagt, det har behaget min far å gi dere riket. Og jeg og min far skal komme og ta bolig i dere. Så når du kommer inn i et rom, så har du med deg Guds nærvær og Guds rike så mye som du lar han få lov.
Glem deg selv og din egen tro. Glem deg selv og din egen tilkortkommenhet. Glem det. Kom høyere. Gå høyere. Der alt er mulig. Din Gud regjerer. La ham få lov. Halleluja. Alvorlig budskap. Men du, verden er sant. Og så nødvendig. Ja, siden vi er på det alvorlige planet, så kan vi like gjerne fortsette. Når du vandrer mye med den hellige ånd, og nå høres jeg fryktelig hellig ut, og jeg mener ikke det, for jeg er privilegiert nok til at jeg får lov til å bruke veldig mye tid med Jesus. Jeg er blant de som får lov til det. Og det er en stor nåde. Jeg får lov til, jeg står opp med datteren min sånn rundt 6:30 om morgenen, og når hun går på skolen, så får jeg lov til å bare låse døra, så får jeg lov å sitte sammen med Herren. Jeg har på lovsang, jeg får lov å lese, jeg får lov å be, jeg får lov å være sammen med Jesus, så lenge jeg vil, stort sett. Hver dag. Jeg får lov til å studere og bruke tid med Jesus. Og jeg forstår at alle kan ikke det. Men Jesus er ikke avhengig av hvor mange klokketimer du har. Han er avhengig av hvor mye av hjertet ditt du gir når du er sammen med ham. Han spør deg ikke hvor mye du gir egentlig, men han spør deg hvor mye du holder tilbake. Og nå snakker jeg ikke om tiende og gaver. Nå snakker jeg om deg. Når du tilbringer såpass mye tid med Jesus som jeg får lov til, da. Jeg regner med kanskje flere her har den dimensjonen, men om jeg bare snakker siden det er jeg som har mikrofon, så blir det sånn at du blir veldig var av hva den hellige ånd sier. Og du blir på en måte var hans følelser. Og det står det at du ikke skal gi den hellige ånd sorg. Og ofte så kjenner jeg den hellige ånds sorg. Og det er vondt. Fordi den hellige ånd, han lengter så inderlig etter å få lov å være sammen med hver og en av oss. Og når vi sier det passer ikke nå. Ikke nå. Vi tar det på søndag. Vi tar det på neste møte. Eller vet du, jeg har ikke lyst til å gå dit, for jeg liker ikke han og liker ikke den. Og jeg nekter å tilgi og alt det her. Og jeg kjenner hvordan den hellige ånd bare gråter. Jeg kjenner en sånn smerte. Vi må komme høyere opp. Jesus tilga alle sine overgripere. Når de slo han, og de pinet han, og de torturerte han på det groveste og det grusomste. Han hadde ikke gjort noe gærent. Ingenting. Absolutt ingenting. Så sa han, far, tilgi dem. For du vet ikke hva de gjør. Far, tilgi. I sånn ondskap og i så grusomhet. Og det er et forbilde for oss. Men vi holder fast. Og vi ønsker ikke å komme høyere. Vi ønsker å holde fast på det vi har. Men han ser, kom høyere. Høyere, høyere, høyere. Inni meg, sier han. Inni meg. Og når du er skjult i Kristus, i Gud, så er det ingen som kan fornærme deg. Det er ingen som kan slå deg. Det er ingen som kan pirke borti deg. For du er skjult i Kristus, i Gud. Halleluja. Det finnes en høyere dimensjon. Og jeg strekker meg. Jeg vil dit.
Jeg vil dit. Jeg orker ikke tørr kristendom. Da jeg ble frelst, så sa jeg klart ifra at for meg så er det enten 100% eller ingenting. Alt eller ingenting. Skal jeg være en kristen, så skal jeg være en skikkelig en. Jeg skal ikke være en sånn hykler som sitter og har sånn halvveis og delvis. Jeg skal være en ordentlig en som går på ordet, som står på ordet. Det er sånn som jeg har det. Men enda så måtte jeg vandre lenge før jeg kom på en måte der hvor jeg er nå med Jesus, og jeg har en lang vandring videre. Jeg har så mye å lære. For jo mer du går, jo mer skjønner du hvor lite du skjønner. Halleluja. For du skjønner at det er bare han. Han er min visdom. Og veldig mange liker ikke det. Fordi vi gjerne har litt ære selv. Men jeg blir positivt fortegn, så blir jeg dummere og dummere. Og jeg elsker det. Jeg nyter at han bare overtar. Og jeg lengter så dypt og så sterkt på at du, sammen med meg, skal søke Herren høyere i kveld. Mer i kveld. Og vær tålmodig. La han få lov til å røre deg så lenge som han må. For mange som tenker, hvis de faller da, altså, du må ikke falle. Det er ikke noe, det er ikke noe spesielt åndelig, liksom mer åndelig enn andre. Men når de faller, så handler det om å overgi seg totalt. Når jeg sier, greit Gud, ja, bare gi meg. Alt, hva som helst. Og det er fantastisk. Men det du skal vite er at i det øyeblikket du faller, det er da det begynner. Da begynner Jesus å jobbe med deg. Ikke sprett opp igjen med en gang. Ikke før han gir deg lov. Jeg lå en gang på gulvet, det var i Ballangen, og jeg hadde så lyst til å reise meg, for alle andre var godt. Frøs gjorde jeg. Og jeg tenkte, åh. Men Helligånden sa nei. Ligg. Og jeg spurte da. Hvis jeg ikke hadde spurt, så kunne jeg sikkert fått lov å reise meg. Jeg hadde i hvert fall tvinget meg til det. Men det som da skjedde, når jeg ble liggende der, jeg skal avslutte med det. Jeg lå der helt alene. Alle de andre hadde gått for å drikke kaffe. Jeg hadde lyst på kaffe, jeg er glad i kaffe. Jeg får aldri kaffe, for jeg bare ber for folk. Det er brygget på bønner. Det er veldig bra. Jeg liker det. Men jeg lå der og spurte, kan jeg få lov å reise meg nå? Nei. Og mens jeg ligger der, så opplever jeg at det er som en varme som brer seg over hele magen min. Og jeg prøver å løfte på hodet og tenker, er det noen som har handa si der? Nei, det var ikke et menneske. Og jeg kjenner denne varmen bare brer seg som en sånn, som en sånn varmeteppe. Som en sånn varmeflaske nærmest. Som lå over den ene delen av magen min. Og for noen av dere som kjenner meg, så vet dere at jeg har hatt trøbbel med magen, med sånn matintoleranse og diverse sånne ting. Men jeg kjenner da fysisk at det ligger noe på magen min, og stadig så må jeg liksom opp og prøve å gløtte. Er det noe der? Nei, ingen. Og etter hvert da, så kommer faktisk det var Ida som kommer og prøver å være omtenksom og se om jeg lever. Det er godt det er noen som passer på meg, for jeg er jo helt borte når det har med Jesus å gjøre. Men i hvert fall... Og så skal jeg til å røre meg, så sier jeg, nei, ikke rør meg. Men er det noe der? Nei. Ja, men, nei, jeg rører deg ikke, jeg rører ikke det. Nei, ikke rør meg, sier jeg. Og så, jeg vet ikke hvor lenge jeg lå der, jeg har ingen anelse. Men jeg kjente til jeg fikk lov til å reise meg, så fortsatte den her varmen, og det fortsatte, over magen min. Og jeg tror Jesus helbredet meg for noe der. Virkelig, bare han og jeg. Der alene. For jeg lå så lenge som jeg hadde behov for. Og når jeg reiste meg, så kunne jeg også merke det at fortsatt så hadde jeg denne varmen.
Så han bare fortsatte å jobbe og jobbe og jobbe. Så vær tålmodig. Hans veier er ikke dine veier. Selv om det lukter godt av kaffe, og egentlig så burde du kanskje ha kommet deg hjem for lenge siden. Hans veier er ikke dine veier. Hans tanker er høyere. Så jeg bare ber deg, vær tålmodig. Gå i dypet. Og la han få lov å gå djupt ned i ditt innerste menneske. Og rive opp med rot alt det som du har kanskje kjent har satt seg fast. La han få lov å rense deg med sin ild og med sin kraft. Og la han få lov til å berøre deg sånn som han vil. Kom med budskapet her helt til begynnelsen, og kommer jeg på det. Han har kommet for å møte deg. På blodets grunn. På nådens grunn. Så er det opp til deg. Jeg har gjort mitt, jeg har levert det han har bedt meg om å gi. Og resten er opp til deg. Så vi går over i ettermøte. Ikke vær redd for å forstyrre andre. Vær som barn. Har du sett grådige barn når de vil ha is eller kjærlighet på pinne eller noe? De bryr seg ikke. De snubler over hverandre. Vær som barn. Og ikke vent på hverandre. Bare tøys. Bare grip tak. Grip tak. For Jesus er her. Andre, vi har også gitt dårlig barneoppdragelse her, men dere er voksne unger. Guds barn. Hellige. Rene. Verdige. I Jesu navn. Jesus. Du som kaller. Du som har utvalgt deg et folk til din ære. Takk, Jesus. Jeg kjenner jeg blir minnet på en ting. Det er bare, kjære venner, med fare for å høres alt for åndelig ut. Noen ganger så virker vi så veldig sånn, Herren sa til meg, det var, ja. Du som sitter her og kjenner på at du ønsker at han skal skru opp styrken på nådegavene dine. Du som kanskje tenker at jeg lengter etter å ha kunnskapsord eller visdomsord eller noen av disse tingene her. Sånn. Du som kjenner at det her er sånn, og jeg skulle så ønske at jeg kunne få lov til å ha noen verktøy. Jeg selv ba i 15-16 år om å få tydningen. Om å få tydningens gave. Jeg tror jeg hadde den lenge før jeg begynte å bruke den. Hvis du sitter og kjenner at det er sånn noe, en gave, et kall, et eller annet sånt, så vil jeg at du skal gi en respons, for jeg tror at den hellige ånd ønsker å forløse det. Og så er det, starter du på en reise til å vandre i disse her gavene som du trenger på veien. Sant? Og jeg har opplevd det i siste, og jeg kan ikke love noen ting på vegne av den hellige ånd, eller noe som helst, det vet jeg. Men i det siste så har Herren brukt flere av oss til å forløse tungetallet i de som har ønsket seg det. Og det er ikke bare jeg som har fått lov til det. Plutselig så har den hellige ånd kommet og sagt, nå er det tida. Og så har vi kjent at nå har vi bare kunnet forløse. Så det du trenger, må du komme med frimodighet. Og så tror du ikke, tenk at jeg er solfrid med å legge hendene for meg. Jesus er her. Han vil røre ved deg. Amen. Kom, Jesus. Sterkere, kraftigere, mektigere. Kall på folket ditt. Kall dem ut til tjeneste. Utrust. Berør. Gå dypt. I Jesu Kristi navn. Herre, hjelp oss til å gå til sies. Så du kommer frem. Kom, Jesus. Redd deg med. Kom,
Miriam Turia, Miriam Shaitu Kuturu.